riktig god mandag. Men som dere har sett, så startet dagen temmelig skyeste her i Merida. Men nå har vi jo da klarnet opp, og himmelen er fullstendig blå. Så maksimumstemperaturen i dag blir et par og 30 grader. Etter langtidsvarselen nå, så kommer kaffebloggen, og den vil jeg spesielt anbefale i dag. I den kommer også være i Stavanger. Ha en riktig, riktig god mandag, alle sammen. Ja, riktig god morgen, mine venner. Om man er god når det er så mye skyer, det er jo en annen sak. Ja, det er også skyer på internett. I går, da la NRK-trollet avdeling Rogaland ut det som jo egentlig er en veldig godt skreven artikkel om piratradio. Men den er ikke sann. Hvis du leser den artikkelen, så får du inntrykk av at Rolf Pedersen har ene ansvaret for å oppheve NRK-monopolet. Og det er bare så fullstendig usant. Jeg synes jo at NRK-avdeling Rogaland burde hørt igjennom litt på YouTube-kanalen Siddes Radiopirat. Der er det en del klipp fra historiske sendinger. Men det er også altså seks deler hvor jeg gjennomgår hele piratradiohistorien i Stavanger. Forteller hvem alle var, og hvem som hadde ansvaret og æren for de forskjellige hendelsene. Og Rolf Pedersen var helt klart med. Men han var ikke den som var den mest aktive radiopiraten. Det er jo andre ting med Nittedal på hjertet som har resultert i det. Nei, jeg synes ikke noe særlig om det. Det virker som at NRK bare har utvidet den Wikipedia-artikkelen som Rolf Pedersen har skrevet om seg selv. Ikke at jeg har noen ting imot Rolf Pedersen, men hver gang jeg ser sånne ting som dette på trykk, så lurer jeg på hva skjedde. Altså, Rolf må vel ha innrømt at han ikke var alene om dette. Altså, sånn ser jeg ikke en Rolf, så gjør han ikke sånne ting. Så hvorfor ender du opp med en sånn hyllest til en person? Jeg vil bare anbefale alle å gå på Siddes Radiopirat og høre mine seks deler om radio. Piratenes historie, de ligger nesten øverst på playlisten. Det ligger noen som er lagt ut senere, men det er noe av det siste som ligger på kanalen som heter Siddes Radiopirat. Du finner også de samme klippene i radioarkivet, men kanskje det er litt verre å finne der. Det var nemlig mange som var aktive. De to første var Odd Christian Auestad og Sveinung Sunde. Sveinung Sunde, han kjenner dere sikkert navnet på, for det er jo han som jobbet på kinoen det. Og Odd Christian, han var vikar på kinoen. Så det var der jeg traff Odd Christian. Så det var han som sørgte for at jeg fikk min første HF-65. Og Odd Christian og Sveinung, de drev jo Radio Jammerdalen. Ifra Jammerdalen i årevis, lenge, lenge før Pedersen startet med Radio Saksa-merket. Så når det gjelder Radio Saksa-merket, så er det jo mest det triste historier. Altså, da ser du sånn, med Nittedal på hjertet, at Rolf Pedersen har vel ikke direkte tilført kulturen i Stavanger noe, da, har han det?
Så det er litt rart at han blir hauset opp til å være en sånn en stor person. Altså, vi drev jo ETV med, som var en ren kulturkanal. Vi brant aldri ned en eneste kulturinstitusjon. Allikevel så skal vi liksom glemmes og trykkes ned i driten, akkurat som vi aldri var med, akkurat som vi aldri hadde noe betydning. Jeg synes lite om det. Jeg synes for eksempel at sånn så Leif Arne Moy Nilsen, han burde jo definitivt hatt sin plass i historien. Altså, dere husker Warriors sitter med to flasker sånn og lager klirrelyder og sier Warriors, come out and play. Etter at jeg var tatt på Byhaugen, Leif bodde jo på Byhaugen, så han satt opp senderen sin på Byhaugen da. Og sier, Riskel, kom ut og peil. Riskel, kom ut og peil. Sånt burde stått i historiebøkene. Ikke noe sånn hyllest til Rolf Pedersen, for det har han ikke fortjent. Men han var med på noen sendinger, ja. Helt klart, han hadde noen sendinger ifra blokker. Men hvis du hører på det som ligger i radioarkivet mitt, radioarkivet, det er nemlig jeg som har lagt ut, og jeg har gjort det med alle de programmene jeg har vært stand og klar å komme over. Og dere vil høre at det er jo en del av Rolf Pedersen, blant annet en Rolf Pedersen fra blokker, hvor han intervjuer Jan Pedersen. Men det allermeste med Rolf Pedersen, det er han faktisk på besøk i mitt radiostudio, Happy Radio. Det kan dere høre, det ligger på radioarkivet. Tusenvis av timer. Så det går jo an å forske litt på det når du skal lage en artikkel, liksom høre litt av hva som foregikk. For eksempel ikke Rolf Pedersen som var talsmann for Sides Radio på NRK. Det var det Knut Johan Riis som var. Jeg vet ikke om det opptaket ligger her på telefonen min fremdeles. Hvis de gjør det, så kan vi ta det med helt til slutt. Kan se om vi kan finne noen radiopirat-relaterte opptak å legge på slutten. Hvis de ligger på telefonen, eller så får dere søke på nettet. Og som sagt, altså, hele historien ligger i 6 deler på Sides Radiopirat-kanalen på YouTube. En annen som burde vært nevnt, synes jeg, er jo da, altså, som sagt, Koma, som Knut Johan Riis, som er den som stiller på dette intervjuet, han sendte en hele bråte. Odd Jørgen Stopple, rest in peace, Odd Jørgen. Du burde jo vært nevnt, du sendte jo en hele bråte. Robin Kirkhus, han var med på mange sendinger, men det var jo han som var den som drev med politisk aktivitet hos oss da. For vi startet jo, og der var ikke Pedersen med, Folkeaksjon Fri Radio. Der ligger opptak fra et politisk møte. Det ligger på YouTube. Der ligger en del bilder fra stands på YouTube. Det ligger en video fra en stand på YouTube. Så det er nok av god dokumentasjon på at Pedersen, han var ikke den store primus motoren som han prøver å utgi seg for. Men jeg har ikke lyst til å rakke ned på han, for jeg synes jo at det han gjorde var gode bidrag. Men jeg blir litt irritert når jeg ser at all ære skal gis til han, og ikke til meg, for jeg var vel den som sendte allermest. Den siste sendingen som Pedersen var med på, det var dagen før, nei, det var vel samme kvelden som Melodi Grand Prix. Om det var i mai eller i juni i 1981, det skal jeg ha usagt, men det var i hvert fall samme kvelden som Melodi Grand Prix, og da sendte han og Bjørnar og Knut, nei, ikke Knut Helgeland, Øystein Helgeland og, hva heter han, sykehusportøren nå igjen, Bjørn Egeland, de var inne og sendte ifra en øy ifra Talje, ble tatt med helikopter. Og da
slutta Pedersen å sende. Han tålte ikke mer. Så alle de sendingene som var senere på sommeren og høsten i 1981, de er foretatt fra hytta til Norsk Fergeradio. Og de er i vesentlig grad laget av meg, selv om du ikke hører meg så mye, for jeg holdt meg mer på den tekniske siden. Du hører meg av og til med forvrengte stemme, hvis du hører på opptaken i radioarkivet. Mens den du hører mest er vel kanskje Kome, altså Knut Johan Riis og Bjørnar Skamle, Eddie Show. Så det er jo... Pedersen var ikke med, han hadde ikke baller til det. Jeg synes det er synd at NRK-trollet gjør sånt, og så spiller oss opp mot hverandre. For jeg fortjener virkelig min plass i historien. Jeg virkelig fortjener min plass i historien. Nå skal vi se om det ligger noe radioklipp på telefonen. Jeg er faktisk ikke helt sikker på hva som er, men noe er da sikkert. I hvert fall et par opptak fra NRK-trollet. Som jeg faktisk ikke synes at det er så gale, sånn rent lokalt. Men gjør om dette her, lag et radioprogram, spil et klipp. Altså, jeg synes du, Morten, må fikse opp i dette her, for det er vel du som har mye av ansvaret for artikkelen. Jeg må si, jeg likte han veldig lite, altså, for den er jo bare en hylles til Rolf Pedersen, og det fortjener han ikke en plass. Ikke en plass. Brødrene Hansen på Randaberg fortjener også en plass i historien. Det er så mange som gjør det. Ikke bare Rolf Pedersen. Nå ha en god dag. Du må ha hesten min med, du må bare ta den inn, ja, det. Ja, bare jeg er hestehandler, så da. Ja, ok, vi tar den. Ja, vi har vært så heldig og fattig en av Norges minste representanter fra Norges minste parti. Og hva heter så partiet? Partiet heter Solopartiet, og mannen som har stiftet det heter Gustav Rege på Sola. Og hva vil så det partiet ha gjennomført? Partiet vil ikke ha så mye gjennomført. Det har foreløpig bare et par paragrafer på par poster på sitt program. Og den første paragrafen, hva er det? Den første paragrafen er at Norge skal være et selvstendig, uavhengig og udelelig rike. Og at dets innvånere skal være det samme. De skal være selvstendige, frie og uavhengige mennesker. Og tror du at de ville fått lov å slippe til om dette her i vanlig kringkasting? Det ville de vel neppe, men de har en svær sympati. Solopartiet stod bak et svært møte her ute i Regehallen, og det viser seg det er det møte som har samlet mest folk, valgmøte her i Rogaland. Det var en 600-700 mann til stede, og det hadde en svær oppslutning av folk i dette partiet. Aha, og regner det med oss å få deg selv inn på tingene neste sak? Nei, jeg ser min oppgave viktigere til forkynne blant folket og gjøre min jobb som livdyrhandler som jeg er og bonde. For jeg er en av de siste som ikke kooperasjonen har greid å utrydde, og slik som jeg ser det, så har det styresettet vi har, de har ryddet ut på tusenvis av småbrukere. Det er gode arbeidsplasser, det er de mest miljømessige beste plassene som får en ungdom til å vekse opp. Det er på et småbruk, og det er de som nå styrer har ryddet ut i. Dessuten har de ryddet ut en stor del av våre fiskere, mesteparten av yrkesfiskerne, som levde med sine koner og sine familier i harmoniske miljøer. Like enn så har de gjort det vanskelig for folk i sin helhet. En ungdom i dag som skal ha seg en bolig, han må helst ha en 3-4-5 unger og ha leie ute på gata noen år. For at han skal kunne få seg ei tomt. Når han da endelig får seg ei tomt, så må han og kona gå på arbeid resten av livet for å betale dette her, og ungene i barnehager. Barnehagene bør nedlegges momentant, konene bør tilbake til hjemmet, så vidt som mulig, det er i høykonjunktur tid som dette, med olja i Nordsjøen alt, og må være å styre dette landet, slik at ikke både mann og kona skal gå med tunge ut i øynene for å holde rentene bare for det bo. Det er en skrekkelig dårlig utnyttelse av en menneskes liv. Menneskeliv, de må kunne få gjøre noe
positivt. De må kunne bygge opp et eller annet, en forretning eller hva der. Det vil ikke på noen måte være mulighet hverken for Bergesen, Jonas Øglen eller disse som har bygd opp landet, Bjelland, her, til å kunne gjort dette i en tid som år. For da ville samfunnet vært på de med en eneste gang og knikke de, den må han må ha vekk, det er ikke tale om. Rikdommen skal være på statens hender. Jeg ser det slik at en timremann, han må ha en hammer, en murer, han må ha en murerskjei. Jeg ser det også slik at en forretningsmann må ha kapital. Hadde de snøtt folk for kapital før i tider, som de gjør nå, så hadde aldri denne byen vært bygd, og heller ikke andre byer. Jeg ser det ikke slik at det omgjør å snøye folk for kapital. De som er friktige, flinke, dyktige forretningsfolk, de bør få kapital slik at samfunnet kan utnytte seg. Og alle utnytter de. Og det er det glede for de selv, og til beste for samfunnet. Ja, jeg vil ha mer respekt for enkelte mennesker, en større frihet, slik at mennesket kan få benytte til samfunnets beste, til glede for seg selv, de egenskaper som bor i mennesket. Takk. Min kjære venn, så skal du få det her. Jeg har på sitten for mye, ikke riktig på alt, men... Ja, hva spytt er du? Men jeg er en mann som har levd i 50 år, og jeg har kjempet mot dette byråkratiet. To treparter av mi tid har i grunn gjør med til Slottsbomyndighetene for å få drive min virksomhet. Slik at nå så tror jeg bein frem det at vi må legge vind på å stemme dette Fremskrittspartiet, for det viste seg enda til Høyre, som jeg mye har stolt på. Nå hadde de oppe med Gartnerhallen. De skulle få monopol på hele jordbruksomsetningen. Det er ingen som skal få lov å kjøpe og selge grønnsaker med. Og det viste seg, det var en innstemmige landbrukskomitee, der Høyre har tre representanter som stemte for en monopolisering av omsetningen der. Jeg er handelsmann og vil at de skal få lov å handle og selge sine varer. Vi hadde en sag ut i Sola for noe siden, der en fisker hadde selgt en del fisk, og han fikk målt og subsidert 5 dagers fengsel for han selgte sin fisk. Nå kan det samme skje nå med grønnsaken, at ingen har lov å kjøpe og selge. Men det er en ting som følger tida, på de siste tider, da skal ingen få lov å kjøpe og selge. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Det har alltid aldri vært noe gale med det kjøpt og selgt. Det har vist seg over hele verden. Når handelen har blomstret, så har næringslivet blomstret. Ja, det viste seg nå at der ble byene bygde, der som handelen blomstret opp, og så blomstret næringslivet. Så handel er ikke noe stygget om bare det ærlige handel. Ja, men det skal være. Ja, han fyren vi hørte på nå, han heter Gustav Rege og er fra Sola, og han har startet et parti som han kaller Solpartiet, som er litt høyrevridd og litt venstrevridd, alt etterpå hva vinkel en selv står og ser på det med. Men han er i hvert fall en litt original, artig kar som jeg tok jo sjansen på intervjuene, for han har jo litt friske synspunkter. Det syns mange, og andre syns ikke, men vi syns alle skal få en sjanse til å slippe til i radioen vår. Og bakgrunnsmusikken her, det er fra filmen Julia Julia, som har gått en stund i Stavanger, men nå er den jo tatt av plakaten. Og det er som vanlig nesten sagt en Bam og Vennerød film. Vi skal høre mer fra Gustav Rege nå om et par sekunder. Thank you.
som hestehandler, ja? Ja, jeg kraktorhandler, jeg det. Jeg kraktorhandler. Og det et veldig interessant yrke, men det kommer de til forbi. Og jeg har ikke talt om noe annet eller kooperasjon for å handle med hest. Det vil det bli. Kotten får de ikke handle med. Kottene koster 80 euro kiloen på verdensmarkedet, og de tar igjen 3 ganger så mye for det. Til bøndene må jeg 2 kroner og 14 euro kiloen. Ja. Sånn er det nå, ser du. Ja. Ja, riktig. Men du må få den hesten til knedja, du. Du kan vel det, du som er mikrofonmann, ha? Ja. Ja, jeg tror jeg skal få sendt. Nå går 100 kroner med deg, du får ikke sendt. Nå prøver valg nok, da. Nå må du gå der igjen. Det skal våge 100 kroner med deg, du får ikke sendt det der. Nei, det ble hørt for valg nok, da. På FM var det 100 megahertz. Hæ? FM båndet 100 megahertz, cirka. Hva sier han? På FM båndet på radioen din, på 100 megahertz. Jeg har ikke hverken radio eller fjernsyn, jeg må gå til. Nei, det er ikke det, det løye. Nisser og dverge bygger i berget. Gamle mor Norge er nesten kaputt. Momser og fjomser, sløser og slumser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve precis som de vil. Danse og drikke, skåle og hyke. Korvald kan sitte med sumelk og sild. Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polen skal stenges. Kemneren skal henges. Og fjoset skal sprenges i luft med krutt. Byer og bygder svømmer i trygler. Avler du barn, får du nesten pokal. Soffer og senger knirker inn penger. Det går ikke lenger. Begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør. Skal få litt humør. Dagen skal komme, da det skal flomme. Honning og manna og eggelikør. Arbeidet med å ta vare på Rogalandstradisjonene innen folkemusikken og folkedansen. Igjen har en piratradio dukket opp i Stavanger-distriktet. Siddes Radio er navnet, og det er ungdommer i 18-19 års alder som står bak. Sendingene går på FM-bandet, for det meste i helgene. Siddes Radio har også vært på lufta før. I sommer ble senderen peilet inn ved hjelp av helikopter på Talje. Nå er han altså på lufta igjen, men Televerket har enda ikke funnet ut hvor sendingene kommer fra. This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the stars. Hvordan har reaksjonene vært på de sakene angående piratradio som har vært til nå, politiadjutant Gunvor Molaug? Vanlig reaksjon i disse sakene er at man får en bot, og det ulovlig brukte utstyr blir inndratt til fordel for statskassen. Får de som driver disse radioene utstyr tilbake dersom de kommer og spør om det? Det blir vurdert konkret i det enkelte tilfellet, avhengig av om utstyret har vært brukt i forbindelse med sendingen. Men for øvrig, når utstyret blir inndratt, blir dette overlevert til Teledirektoratet. Hvor store bøter gir dere? Det er avhengig av alvoret i overtredelsen. Bøtene kan variere fra 500 kroner og et par 3000 kroner. Og det betaler disse ungdommene?
Vel, foreløpig er de siste sakene ikke avgjort. Det skyldes andre saker som blir prioritert, men ut fra det inntrykket jeg har, så vil vel de fleste vedta bøtene. Nå er det jo snakk om liberalisering av dette med fri radio i Norge. Kommer dere til å se mellom fingrene nå i disse sakene? Foreløpig har vi ikke fått noen beskjed om liberalisering, og sakene ble behandlet på samme måte som tidligere. Er det mye arbeid dere må legge ned i disse piratradiosakene? Arbeidet består vel helst i å finne piratsenderne. Har dere vært med på mange ransakinger i forbindelse med piratradioer? Ja, vi ble jo med på alle de ransakningene hvor vi har mistanke om ulovlig radiosending. Kommer dere nå til å aksjonere? Er dere bedt om det av Televerket? Vi står jo i nær kontakt med Teledirektoratet, og vi aksjonerer når de ber oss om det. Politiadjutant Gunvor Molaug ble intervjuet av Magne Frafjord. Residerende kapellan Tormod Vespe. Kan ikke dere skrive en brev til Aften og fortelle hva dere mener om fri radio og sånt? Så håper jeg at han journalisten i Aftenbladet som bor i Stokkerøyden hører på oss nå. Og naboen min rett over gaten. Pluss en til nabo. Og vi hørte at fiskebilen er på ferie denne uken, så det var jo koselig. Skal ikke sikkert fiskebilen bor henne, men det er ikke så langt ifra Vilberg på Stokka. Ja, Liljeveien er adressen vår. Og dette kunne en oppvarming, altså. Det er sikkert mange som lurer på hvorfor vi gjør dette her. Hvorfor vi sender. Vel, folk flest her i landet er stort sett steindomme når det gjelder radio. De har stort sett ikke greier på hva som skal skje i en radio. Jeg kan til sammenligning fortelle det at hvis vi skal virkelig ha det kaotiske i FM-båndet, så må det være en 60-tall stasjoner. I praksis er det plass til 50 for at det skal fungere tilfredsstillende og godt. Så FM-båndet her i Norge ligger stort sett brakk og utnyttet. Og folk, de vil ha gjerne litt lett musikk, og framfor alt litt mer lokalt. Det lokale Maria Stavanger gjør en veldig god jobb. Men nå er testingen av senderen slutt, så vi starter den ordinære sendingen. Så vel møtt. Sendingen starter om 9 minutter, og stasjonen du lytter til er CDS Radio. You see, I wanna be famous, a star of the screen, but you can do so.
Ja, sendingen begynner om 8 minutter. Det du lytter til da, er CDs radio. Cities Radio starter sendingen om 7 minutter. Du lytter til CDs radio, og programmet starter om 6 minutter, så vent med. Ja, det siste du hørte der, det var den siste sendingen jeg var med på, sammen med Bjørnar og Norsk Fargeradio. Dere hører jo der nok så tidlig, så sier Norsk Fargeradio i bakgrunnen at nå kommer helikopteret, for vi hadde jo folk som speidet etter helikopteret. Og på slutten der så kommer det faktisk, så da slår vi av senderen. Det då Bjørnar springer inn i skogen med senderen, og jeg springer en annen vei inn i skogen med lydbåndet. For det at vi visste at de kunne ikke lande der. Så det var i hytta til Norsk Fergeradio sin far dette. Først et par dager senere så kom et televerk og banket på og påstår at det har vært piratsendinger fra hytta hans. Noe han selvfølgelig avviser fullstendig, har ikke noe kjennskap til. Ja, men heter ikke du Peder da? Jo, sier han. Ja, det var jo sending, hilsen i sendingen på deg på lørdag. Nei, så han kjente ikke til det. Så de måtte jo bare gå til slutt da, men så desperate var de. Jeg synes jo det de holder på med nå, i Bergen blant annet, at de peiler folk som sender NRK-trollet på FN på egen hånd, det jo helt på trynet. Men jeg synes også at det relativt dårlig gjort av P4 og Radio Norge, som har annonsert at de skulle slukke FM-sendingene sine og bare fortsette. Kunne ikke noen radiopiratene og disse her nærradioene som staten tydeligvis har bestemt seg for å få vekk, kunne ikke de få tatt FM-båndet i fred? Nå skal dere få ha YouTube i fred. Vi har en riktig, riktig god dag. Stavanger, the most beautiful city in Norge. Det triste og kjølige været i Vestlandets hovedstad Stavanger vil ingen ende ta. Det bare regner. Ja, kaldt det der også. I morgen så skal det bli litt bedre, for det skal ikke yre og regne, men det blir jo ikke noe varme.
Så hvis dette her et forsøk på sommer, så står det det stryk. Det ikke varmt i Spania heller, men i hvert fall til å leve der, det i hvert fall rundt 24-25 grader. Og ja, i Merida blir det et par på 13 i dag. Ha en riktig, riktig god mandag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det hedenskap! Hedenskap, folk ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. For det jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilt, en mobilsender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg kjøre forbi... Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og høyt. Det har jeg tenkt vi skal kjøre nå, det har ikke det, så det er vel sikkert vi skal redusere. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solalufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk det. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal for dette. Du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Nyheter, 100 beltevåpne. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Så er det veldig greit å
for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sender i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved to anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en trikameraproduksjon, så det var tre kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punkten og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at det totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Ja. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Man har noe å holde på med for det. Man har så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo
flamme rundt en kvitt. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis, det er suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Og igjen så er det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Vi starter et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, nei det var TV 2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det inneholder... Det fører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV, så det er klart jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort da, og det er litt slit altså. Det er klart det er en belastning, men sånn, i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye, for å si det sånt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så... Ja, jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. As long as you're